Oi, oi, oi. Rett og slett kjøkkenvann blandet med Jenny-vann. Det er fra elven av din dust. Dette her ser jo bra ut. Hva har du å si, Christer? Filmer du? Ja. Ok, fantastisk. Det går bra det, gutt, men... Ja, sikker på det? Det er alltid bra. Går det bra med deg? Ja, alltid. Det er bra, det er bra. Du vet at nå har vi gått i 2 timer cirka, og vi skal begynne nå. Nei, vi har ikke gått så, men vi har gått en time sikkert, det tror jeg. Har du klokke? Jeg har klokke et eller annet sykt. Men vi vet ikke hvor klokken er. Peace out, visst. Vi har så mange sånne sketsjer i hodet, så vi har planer om å lage en serie og prøve å sende den inn til sånn her. Men kan ikke du lage eget program da? Jo, det er jo det vi har tenkt å prøve på. Ja, vi har jævlig mange bra ideer. Sånn jævlig lukke-ideer egentlig, men det blir jo tidig. Dere blir litt nye Ylvis-banden. Ja, det er klart. Eller Raske menn. Og som jeg sa til hun, gutt min, på onsdag så skal jeg ha stand-up Riks. Skal du det? Jeg visste for lov, de andre som melder meg på. For det er han ene brussebussen har bursdag da. Så... Fy faen, hvor bra. Onsdag? Ja. I helvete. Det blir faktisk helt hilarious. Men hva forventer du det til å komme? Hva sa du? Nei, det er min standardlyd. Ja, det er jo det. Det er jo helt fantastisk. Nå går vi videre her. Gå vekk fra den følelsen her. Jenny, hva har du å si til ditt forsvar? Det er gøy. Du vet at du bruker opp minnekortet dritraskt på å filme. Jeg vet det. Filmer du? Ja. Jeg elsker når folk sier det for ting. Filmer du? Faen. Det er ikke gøy. Jo, det er dritgøy. Det er jo ingen kan si du er 3 år siden, for det er jo ikke... Au! Hva skjer? Syre! Altså... Faen. Det var jo faktisk helt fantastisk. Det er jo så sykt. Du skal til ville blitt fine antrekk. Filmer. Ja, ikke sant, bare. Rett og slett. Ja. Skal vi gå? Nei, vi må nesten gå. Det er ganske for deg å gå. Ikke se så godt, for du har ikke solbriller. Jeg tror faktisk jeg... Litt og Chris. Hva da? Du vet at det står på russekortet mitt. Hva er det? Herregud, mennesker. Hvorfor skulle det ikke gjøre det? Det var skikkelig kleint. Er det det? Nei, er det? Faen, hvorfor sa du ikke det til meg før? Dette er jo sykt. Det er jo faktisk dritgalt. Det var jo ikke frekt da. Hva sa hun? Nei, jeg skal ikke snakke. Ser du det? Jeg kommenterte ørene. Ser du de husene? Ja, det var akkurat... Det var det hun spurte om i sted. Nei, gjorde du det? Yes! Dette er jo fantastisk. Vi er godt på vei. Fordi da vet jeg at vi kommer til å få en sånn jobb. Solen går snart ned, folkens. Det blir sporty, ja. Nå har den yngre generasjonen begynt å gå, de også. Nå har den yngre generasjonen begynt å gå bare. Skal ikke bare gå vidden da, folkens? Jeg tror det er foreldrene. Det burde jo være ingen nøye for ungene sine i så få år.
Nei, den er jo bare en random vekk, ikke det? Skal vi slutte den der? Skal ikke vi det? Nei, det er jo den der borte. Ja, Det der er bare en bygning. Skal vi det? Jeg vet ikke. Ok, da skjønner jeg. Det var Det er det jeg spør om. Ja. Jeg trodde bare mente, så vi ikke. Hva med den der? Greit. Ikke det bare noe annet da? Hvordan skal jeg vite det? Nei, vi finner Det er ikke du som har vi skal gått se derfra, bort da. den først uansett, så. Yes. Gå til fjellet. Bare sånn i bilden. Hvordan kan noen gå så vill her? Så er det alle tenker, sant? Hvor går noen som vil da? Og så går alle som vil. Guide over vidden. Det gjør det tidligere. 200 timer liksom. Det er jævlig bra. Ja, du bare forsinker du med vilje, sånn. Bare sånn, ja, nå skal vi bare ta en liten pause og snakke litt om utsikten. Så vi kan se, så her er det en ny vinkel av Her er rett og slett Fløyen og såkalt Borre. ja, Borghamsøy. Nå har vi Alpomsveien. Ja. Så nå tar vi en lang pause. Langt til denne fløibanen. Og nå skal vi gå fløibanen for å komme til det egentlig. Vet du hva et eller annet sånn der turistmagasin hadde gjort det? Ja, det er med Oslo. Ja, hadde de sånn bilder Det der, var- så de skrev Oslo. Det var faktisk ikke, det var ikke turistgreie. Det var sånn thailandsk Air Thailand eller noe sånt. Det var sykt kylig. Det der sånn, ja, flyselskap i Thailand er rett og slett sykt. Så jeg skrev til Oslo. Det er jo det største feil du kan gjøre. Det er jo fornærmet.